Ja, da har vi fått lagt litt mer hydrogen, så nå har vi fått bra trykk I denne ballongen. Ja, og så fikk jeg tak I skikkelig lunte. Ja, den er bra. Den, la oss prøve. Ja, skal vi ha på et førstelvern, eller? Ja, ja, fordi at dette kan nok smelle mer enn vi klarer. Ok. Ok, du klarte å fyre på? Ja, tenn fyr. Men vi har jo tre til. Ja. Så vi tar en lute.